det gode livet. Musikk. Oppvekst med mye musikk. Mor spilte piano, og jeg ble utkommandert til å lære. Bror min spilte trombone. Vi hadde både piano og flygel hjemme. Mye musikk. Satt oppe på rommet mitt og hørte på. Mor spilte på stua. Klassisk musikk. Likte det godt. Godt å høre. Vi naboene. Åpne vinduer. Husene sto mot hverandre. Jeg åpnet vinduet mitt og naboen sitt. Vi satt opp grammofonen i vinduskarmen. Det var ikke bare artig, men godt. Vi hadde 78 plater. En singel varte i 3 minutter. Også gutta var det jazz. Dixie-jazz. Vi ropte, hvilken ny plate har du fått? Og så spilte vi. Artig. Det var godt. Det diktet dere nettopp hørte er skrevet av en person som har demens, og som har vært med i en diktgruppe på Råkhaugen Dagsenter. Så nå skal vi snakke om det å leve med demens. Og det har jo mange utfordringer, det er det ikke tvil om. Og det ble jo også understreket i denne filmen dere nettopp så, at det først og fremst er snakk om mennesker som har en hjernesykdom. De er ikke sykdommen, slik en ofte får inntrykk av når en hører at det blir sagt at den er dement, eller dem demente. Og hadde det vært opp til meg, så hadde den betegnelsen blitt fjernet fra språket en gang for alle. Det er snakk om å holde på at hvor viktig det er at det er mennesker som har en sykdom. Så hva vet vi om det å leve med demens? Ja, vi har undersøkelser, både nasjonale og internasjonale studier, der det kommer fram noe av hva er det som er det viktigste. Og det å få lov å være den de er, det blir fremhevet. Nær sagt i alle studier. For det er mange som føler det at de blir degradert som mennesker så snart de får en demensdiagnose. At de blir stigmatisert, satt på sidelinja og blir snakket over hodet på. En demenssykdom, den utvikler seg jo gradvis, og det går over mange år. Og når vi skal si at vi skal hjelpe folk å få være den de er, så er det først og fremst snakk om i en tidlig fase å hindre det som gjør at de fortsatt føler at de får være den de er. Altså at vi ikke ekskluderer, at vi inkluderer, tar med på vanlig hverdagsliv, får lov å være den de er. Selv om det selvfølgelig er vanskelige situasjoner i hverdagen, så vi må ta hensyn til. Det gjør vi jo i andre sammenhenger når folk er syke. Har folk dårlig balanse, så gir vi dem en hånd å holde i. Har de dårlig syn, så setter vi på briller eller hjelper dem å lese. Har de dårlig hørsel, så tar vi hensyn til det. Og sånn er det også med personer med demens. Skal de få fortsatt å være den de er, så må vi ta hensyn til det sykdommen innebærer. Etter hvert som sykdommen utvikler seg mer og mer, så blir det slik at familie, venner og helsepersonell må ta større ansvar for det å sørge for at de får lov å fortsette å være seg selv. Vi må hjelpe dem til å bevare sin identitet. Kanskje må vi minne dem rett og slett på hvem de er, legge til rette for at de får gjøre det de liker, fortsette å inkludere, spørre hva som er viktig for det. Dette med å sikre at de får innflytelse på sitt eget liv. Dette her temaet har vært en veldig vesentlig del av Demensplan 2020, som nå snart går mot slutten. Der var det veldig sterke anbefalinger om å sørge for involvering og brukermedvirkning for personer med demens. Og i den forbindelse så var jeg en del av et prosjekt som ble gjennomført på Nasjonal kompetansetjeneste for aldring og helse. Vi fikk et oppdrag for Helsedirektoratet om å skaffe fram kunnskap om behov til personer med demens.
som da kan brukes i videre planlegging av tjenester, og det å tilrettelegge samfunnet slik at denne gruppa også får et mulighet for et godt liv. Så vi har vært en gruppe forskere der som har jobbet nå i 3-4 år, og den rapporten dere ser her, den er tilgjengelig på hjemmesiden til Aldring og helse. Så det er mulig å laste den ned uten å betale noe. En av de tingene vi gjorde for å samle inn kunnskap om dette her, var at vi gjorde intervjuer. Og det er en kollega med som heter Elisabeth Viken Telenius, som har gjennomført intervjuer på med 35 personer med demens, og de var i alderen fra 59 til 92 år. Det var kvinner og menn, og det var i ulike faser av sykdomsutviklingen. Noen hadde ikke helse- og omsorgstjenester i det hele tatt. Noen hadde hjemmetjenester, noen var på sykehjem, noen hadde dagtilbud. Så det var på en måte en bred gruppe med ulike situasjoner de levde i, og ulike faser av sykdommer. Noen bodde sammen med noen, noen bodde alene, og så videre. Så jeg skal gi en kort gjennomgang av det vi opplevde som vi fant ut som vi da oppsummerte som viktig for personer med demens. Behov til personer med demens. Kanskje det viktigste, som jeg tror nesten alle snakket om, det er viktigheten av å ha nærstående, altså ha ektefelle, partner, familie, barnebarn, alle ble trukket frem som veldig viktig da. Det at du har den familien og den tette relasjonen til andre, det er viktig for å ha den der pålitelige, varige, dem som på en måte sørger for at ja, du har noe å stole på. Og det var veldig mange som sa det at den dagen jeg ikke kan ta vare på meg selv, da stoler jeg på at familien min kan ta vare på meg på en måte som ivaretar mine interesser på en god måte. Så det er godt å ha noen å lene seg til. Det er veldig sterkt understreket. Og så var det noen som, ikke så redd få faktisk, som var bekymret for om deres pårørende eller familien da ville orke å stå i den utfordringen som ville dukke opp etter hvert, som de kanskje da ble sykere. Og de syntes dette her var vanskelig, og det var ikke noe de snakket med familien sin om, hverken med ektefelle eller barn eller andre i nær krets. De mente det var følelsesladet, de syntes det var trist, og de tenkte det har ingen hensikt å snakke om dette her og dvele med det som er vanskelig. De blir jo ikke annerledes likevel. Så kanskje er det et behov, så vi må møte det å være mer åpen, være mer tilgjengelig for å snakke om ting som er sårbart. Det er viktig å skape den gode dagen, men det er også viktig å ta hensyn til at mange som lever med demens har bekymringer og vanskeligheter med tanke på nåsituasjonen, men kanskje spesielt på fremtiden, som gjør at vi må komme dem i møte med å ta dette opp som tema og ufarliggjøre det. Erkjennelsen av det å være avhengig av andre gjør jo mennesker sårbar. En av deltakerne i intervjuet sa at hun følte seg bevoktet av familien eller de andre. Hun sa rett og slett at hun holdt seg passiv for ikke å vekke oppsikt. For hvis det på en måte avslører hvor mye jeg ikke kan og hvor mye jeg trenger hjelp til, så vil de på en måte sende meg på sykehjem. Så dette behovet for hjelp, det ga også en grad av skyldfølelse da. Vil ikke være til byrde, må prøve å gå under radaren, sånn at livet går sin vante gang. Og en annen ting som veldig mange snakket om, når det gjelder med her å være avhengig av andre, det var dette her med førekort. Veldig mange hadde jo mistet førekortet i forbindelse med at han fikk en demensdiagnose og følte at han var veldig avhengig av andre for å komme seg rundt. Og det var mange som vegret seg veldig for å spørre om skyss. Fordi at det var på en måte det å kunne gå og ta bilen når du hadde lyst. Den friheten som ligger i det. Det var den på en måte de savnet. Ikke nødvendigvis å komme seg fra A til B, men den friheten det er jo som vi tar for gitt da. Ta bilnøklene, gå ut, sette det inn, kjøre. Det å liksom spørre, kan du kjøre med hit, kan du kjøre med dit, jeg skulle ha vært der og sånn, det var å føle seg at det var veldig å være til bry da. Så det er jo helt tatt å være til bry, være i veien, ha
ha en følelse av at nei, det er ikke noe vits at jeg tilbyr hjelp her, for da går det saktere, og da blir det mer krøll. Så det er jo på en måte, dette skaper jo en viss sånn passivitet da, trekker seg unna. Så det er litt viktig å også være litt åpen for at, ok, om det går saktere, og om det må gjøres på en annen måte, det å bli involvert er jo også faktisk en veldig viktig verdi i hverdagen. Så er det dette med det sosiale nettverket. Det er jo vært mye snakk om at du mister på en måte venner, og det sosiale nettverket trekker seg unna når du får en demensdiagnose. Og det sier jo disse som vi har intervjuet også, at de opplever det slik, at det sosiale nettverket blir mindre. Men de forklarer det litt sånn logisk også. Ja, men jeg har jo blitt så gammel nå. Jeg har jo flyttet til en ny leilighet. Jeg har flyttet inn på sykehjem. Det er større avstand til både naboer og venner. Så det er kanskje naturlig at det blir også mindre sosial kontakt. Noen har kommet på dagtilbud og fått nye sosiale relasjoner eller nye venner og omgangskrets der. Noen de synes kan være berikende. Det er godt å treffe andre i samme situasjon. Føle at det er avslappende å kunne slippe å holde maska og fasaden hele tiden. Det er andre som også forstår hvordan det er. Men så kan det også være litt krevende, da, for du møter kanskje noen som har større og mer alvorlige symptomer på demens, har kommet litt lengre, og det kan også være litt sånn sårt og utfordrende da, å være vitne til. Det liksom blir en påminnelse av at kanskje det er dette som venter med oss. Ja, og så er det dette, altså veldig mye av det vi gjør av hobbyer og interesser og sånn er jo knyttet også til sosiale settinger. Altså vi er sammen i sosiale nettverk. For eksempel vi er med i et sangkor, eller vi er med i forening, vi går på møter. Og det å holde den sosiale kontakten som det på en måte innebærer, eller som det representerer, det kan være krevende. For at du trenger noen som hjelper deg med det. Jeg husker så godt en mann som jeg traff for mange år siden, som hans største bekymring ved å få demensdiagnose da, som han da fikk, det var at han måtte slutte i sangkoret. Han var veldig bekymret for det. Og så sa han, ja, men da må du snakke med dem i sangkoret, og så må du prøve å få dette her til å fungere. Og så kom han tilbake til, jeg hadde han som på kontroll da, noen måneder etterpå, og da kom han gledesstrålende inn og sa, jeg kan fortsette i sangkoret, fordi jeg får lov å være med på de sangene jeg kan, og jeg har to kjekke karer som kommer og henter meg på skift, og de hjelper meg å bla opp i boka, sånn at vi er på samme sang da, når vi øver. Så han hadde det så strålende bra med å ha fått den hjelpen til å... For det betydde mye for han, både fordi han var glad i å synge, men også fordi at det var en del av en sosial relasjon. Det var en liten avsporing, men jeg synes den historien er så god. Ja. Så er det dette med å få være aktiv. Det har vi jo vært litt inne her nå, det med å få delta og oppleve meningsfulle ting i hverdagen. Og her er dette her med å få besøk, og kanskje dem som har kommet litt lengre ut i sykdomsutviklingen, sier at det å få besøk og være sammen, det er utrolig viktig. Og det er på en måte, det å få besøk til kaffebesøk, eller bare noen som stikker innom, men også det å gjøre ting sammen, for eksempel gå ut sammen, gå på tur sammen, synge sammen, som vi har vært inne på, gå på konserter sammen, gå på kino sammen, gå ut og spise sammen, gå på møter i foreninger, være med i menighet, religiøse møter og så videre. Det å oppleve glede og entusiasme sammen da, det gir livsglede og energi. Og veldig mange snakker jo om det med musikk, at det er en stor berikelse. Og også veldig mange snakker om fysisk aktivitet. Det å bruke kroppen, akkurat som hodet blir bedre når man bruker kroppen, det å være ute i naturen, er også veldig mange som legger vekt på. Og det å få være sammen med andre, og det å være sammen med dyr, er også viktig. Så er det dette her med mestring og mening i hverdagen. Og det er mange som har stor glede av å oppleve at de sier at jeg er ikke helt borte vekk, for jeg går jo mye fortere enn mannen min på tur. Og det er den der gleden av å på en måte mestre på noen områder,
selv om en kanskje har svikt på andre områder. Det gir et løft. Ja. Men samtidig så er dette her med å mestre hverdagen også avhengig av å ha gode rutiner. Stå opp, få på seg klær, spise, komme seg ut, komme i aktivitet og så videre. Og så er det noen av de yngste deltakerne da, som sier at de finner hverdagen veldig lang og kjedelig, særlig hvis de har en ektefelle som fortsatt er i jobb. Og det å ta hensyn til den gruppa spesifikt for å finne gode gi god og meningsfylle hverdager, tror jeg blir veldig vesentlig. Ja. Det er mange ulike måter å håndtere livet på, både med og uten demens. Og deltakerne som var med i denne studien, de tenkte også selvfølgelig ulikt på situasjonen sin, og det å se inn i fremtiden. De fleste sier at det er veldig greit om vi kan leve i nuet og ikke være så opptatt av det som kommer, og hva som vil skje videre. De har håp om behandling, at det skal dukke opp ny medisin som kan komme på markedet og da være til hjelp. Og så har jeg jo sagt at det med å være fysisk aktiv og føle seg frisk i kroppen, og føle seg sprek, det gir mening. Så alt i alt så kan jeg vel si at de som har, altså personer med demens, og deres behov er ikke så veldig ulikt fra oss alle andre. Vi er også avhengige av å få lov å være den vi er, og få bevare identiteten vår, og få være oss selv. Og få ha en nær tilknytning til andre mennesker, og føle oss inkludert i et sosialt fellesskap. Det å ha noe meningsfylt å gjøre, og ikke minst det å ha noen å være glad i. Og jeg er veldig glad for at vi har et dikt som også tydeliggjør dette her med å ta det med ro. Som også er en stemme fra en person med demens som jeg vil avslutte med. Legg det bak deg! Når noen har det vanskelig eller er tung og trist, sier jeg. Legg det bak deg! Jeg viser med hendene. Ikke samle opp alt for mye trist. Det blir alt for trist, det. Se fremover til varme og glede. Samle på de gode stundene. Det som er tungt og trist, legg det bak deg. Se til varme og glede.